Kledd for business, men straks inn I stallklær for Amanda Robertsen. Det daglig rutine å gå rett ned I stallen til travtrener Anders Lundstrøm Vollen etter avsluttet arbeidsdag. Ja, nå jeg jo så heldig å få ha en egen hest her hos Anders. Og jeg jo her hver dag etter jobb. Og bruker å ligge på å ha en til to passhester I tillegg også. Men akkurat nå så har hun jeg hadde som passhester reist, så... Får jo forhåpentligvis snart en ny igjen, men det går I hvert fall to timer her fort hver dag. Og hesten hun selv eier sammen med familien snart treårige Emma Hot Cash, som etter Ringsten Hard Cash, og ikke minst etter Seaborn Simona. Hesten Amanda vant blant annet Jarlsberg Grand Prix hoppavdeling med I 2013. Det jo på en måte hun som startet hele reisen I og fikk meg fram I lyset, så det jo veldig stort på en måte å ha et avkom etter hun nå som som født hjem på gården til mamma og pappa, som jeg har tempt selv og trædd selv hele veien, så det blir veldig spennende neste år når han forhåpentligvis skal begynne å gå litt løp. Hun ansvarlig for kundedialog I Norsk Rikstoto, men fritiden tilbringes som kjent gjerne I stallen. Eller I banen hvor Amanda forrige helg klinket til med en litt overraskende Norgesmestertittel I Monté. Det veldig stort selvfølgelig å bli Norgesmester og at alt liksom klapper så bra på en dag, så det veldig gøy. Travtrener Anders Lundstrøm Vollen gledet seg naturlig nok over NM-triumfen forrige helg. Ja, veldig morsomt. Det var jo morsomt med NM-titelen, og det var jo veldig viktig å få de to seire der. Artig å se hvor god det har blitt, og Riløpet har jo hatt en... Selv om hun har hatt et bra talent, så har hun hatt en utrolig utvikling de siste par sesonger. Hun jo helt I toppen, tror jeg, på skandinavisk nivå, hvis du ser det sånn. Ingen av dem ridd på en måte har vunnet så mye løp, da, men de har jo vært jevne og flinke, så sånn sett så var jeg jo fornøyd med trekningen på forhånd. Men jeg trodde jo kanskje ikke at jeg kunne vinne med noen av dem, så det var jo ekstra gledelig at begge to vant. Dermed ble det to stikk I kampen om Amandas viktigste sportslige mål for året. Hennes første landskampionat I Monté. Da må man jo preste bra over hele året, kontra dem som en dag. Og da man kanskje må være litt heldig I tillegg. Så det det man drømmer om, å bli den mest vinnende på et år. Så det det jeg jobber for nå I hvert fall. Hele året igjennom har det vært jevnt mellom Amanda og Helene Kolle. Nei, nå har vi jo nesten vunnet annethvert løp, og det har vært jevnt hele året. Så på slutten så vil det kanskje være litt form på de hestene vi rir og sånn, som vil være avrundet. Så det kan være litt tilfeldig egentlig hvem som avgjør til slutt, både på at hestene vi rir har form og ikke form. Alle her vil jo at Amanda vinner, men det en tøff kamp. Hun opp mot en som veldig god og rir veldig mye gode hester også. Så det blir spennende å se hvordan de siste månedene blir, men jeg tror nok det kommer til å stå vei helt inntil det siste. De har en par hester som vinner mye løp begge to, så det blir jevn kamp. Og snart blir det kamper I banen, også for Amandas nye travhopp, Emma Hot Cash. Det halvåret som kommer nå, det jo viktig for hesten sin karriere, at den får trent på å holde seg frisk, så får vi se da, ja, mars, april, mai, hva det når den begynner å komme I gang og løpe, men ja, det ser jo bra ut. For meg så jo han fortsatt bare en baby, en liten den som vi fortsatte bare ingenting alvorlig med enda vi trener jo bare. Så jeg kjente merke det allerede når han gikk I mønstringsløp at tida går veldig fort. Fra det at vi egentlig bare var og tempte den til at den plutselig skulle gå løp, så, eller mønstringsløp. Da. Så tida har gått kjempefort, så jeg kjenner jeg begynner å bli nervøs allerede for at han skal bli løpshøst.